Hei på dere. Hallo, hallo. Hei, Sonja. Hei. Hei. Jeg driver og tester ut en oversettelsesprogram fra Microsoft, som skal kunne oversette live, og nesten med 1 eller 2 sekunder forsinkelse. Fra spansk til norsk skal jeg prøve på nå. Får vi se hvordan det går. Nå skal vi prøve. Nå går jeg inn. Vi har også startet Translator, som gratis til Windows 10. Nå har du laget en konversasjon, og du har laget da en kode, som jeg da skriver inn på min PC. Hvis du skriver da, den unik for hver samtale, U-C-L-A-Y, sånn, og da trykker jeg på Join Conversation. Og så sier han at jeg får ikke lov til å snakke på norsk, for han støtter ikke norsk gjennom. Vi håper at det kommer om ikke så lenge. Og jeg trykker da Enter. Jeg skal da si at jeg kan jo ikke et ord spansk. Det kan du. Du kan norsk. Så da, nå skal vi sjekke hvordan dette her funker. Det som er viktig da, er at hvis du filmer her litt på skjermen, det som er viktig er at jeg velger språket helt i begynnelsen. Sånn at systemet forstår at det spansk jeg kommer til å håndtere videre. Og så må jeg holde mikrofonen inne. Jeg kan ta og slå den her. Sånn. Og så bare begynner jeg å prate. Hola Magnus, ¿cómo te va? Espero estés muy bien en este día. Vamos a ver cómo funciona nå glemte jeg det på spansk. Men hvis vi ser her nå, hei Magnus, hvordan du gjør? Jeg håper du godt på denne dagen. La oss se hvordan det fungerer etter en eller. Ja, så glemte jeg hva oversettelse heter på spansk. Men hvis vi prøver, da kan jeg skrive tilbake på norsk, da, for dette fungerer at jeg skriver på norsk. Det går bra, sier jeg, og trykker enter. Og da titter vi på din PC. Hva? Va bien. Og det betyr? Det går bra, ja. Så den fungerer relativt greit, da. Ta og så prøv å snakke litt lengre på spansk. Nå skal vi se hvordan dette ser ut på min datamaskin. Bueno, entonces estamos probando cómo funciona grabar esta filmación que traduce automáticamente del español al noruego. Da venter vi noen sekunder, og så ser vi hvordan det kommer på spansk her nede, og så ser vi hvordan det kommer på norsk her oppe. Kjempebra. Og hvordan oversettelsen? Han klarte ikke å fange opp helt hva jeg sa. Men ok, bueno, entonces estamos probando cómo funciona grabar. Så han transkriberte fint i forhold til hva jeg sa. Han spilte bra, vel, så tester hvordan virker det. Jeg registrerte opptaket som automatisk oversetter fra spansk. Så språket blir litt sånn utlandsk, blir litt sånn bebråkent. Men det fungerer i en kommunikasjonsøyemien. Nå står vi i et bråkete lokale her med masse mennesker rundt oss. Hadde vi vært i et roligere rom, bedre mikrofoner, så ville det nok sannsynligvis. Dette jo ganske revolusjonerende. Nå bør vi faktisk ikke lenger kunne språket til foreleseren. Ikke sant. Og tenk på alle disse fremmedspråkselevene som sitter ute i klasserommet, som ikke kan språk igjennom. Nå kan de på en måte kommunisere og følge med. Ja. Jeg vet ikke hvor mye så du, hvor mange språk er det mulig å velge her? Det over 200 språk som du kan velge i programvaren. Og det kommer stadig flere som snakkbare, da. Som du kan snakke til hverandre. Kjempebra. Programmet heter Translator fra Microsoft. Det helt gratis. Gå ut og prøv det.